dette programmet vil vi gi en generell innføring i Lorentzé-systemet, og uten å ta med uvesentlige ting, forklare hvilken prosess som foregår før navigatøren kan lese av posisjonen på mottakeren. Det finnes på markedet en rekke forskjellige mottakere, men vi vil forsøke å fremstille stoffet så generelt som mulig, uten å basere det på et spesielt produkt. I likhet med de andre medlemmene av Lorenz-familien og Decca Navigator gir Lorentzé posisjonen som skjæringspunktet mellom to hyperbelstedlinjer. Langs hver slik linje ankommer signalene fra to stasjoner, master og slave, med konstant tidsdifferanse. I det vi antar at radiobølgenes utbredelseshastighet er konstant, sier vi at en konstant tidsforskjell for mottagelsen av de to radiosignalene betyr en konstant forskjell i avstanden fra mottakeren til de to stasjonene. Master- og slavestasjonene er derfor brennpunktene i et nett av hyperbelstedlinjer trukket på jordoverflaten. Som nevnt i tidligere program er det to måter å måle den forskjell i tid et par synkroniserte radiosignaler mottas, slik at vi får hyperbeler. Den ene metoden innebærer at signalene sendes i form av pulser og måler forskjellen i mottagelsestid direkte. Denne metode benyttes ved Lorenz-systemet. Den andre metoden er å sende kontinuerlige bølger på en slik måte at mottakeren kan trekke ut et signal med samme frekvens fra hver stasjon, og så måle faseforskjellen mellom de to mottatte signaler. Dette er som kjent gjort i Decca Navigator. Begge metodene har sine ulemper og fordeler, men Lorentzé benytter seg av fordelene ved begge, i det man bruker puls og fasemåling i kombinasjon. For å summere fordelene ved de to teknikkene kan vi si at pulsmetoden gir ingen tvetydighet, hvis vi ser bort fra den som må fremkomme i ethvert hyperbelsystem på grunn av stedlinjens symmetri omkring basislinjen. Ved pulsmetoden kan en unngå skywave så langt jordbølgen rekker. Ved oppstarting av en mottaker i ytterkant av jordbølgeområdet kan man risikere at mottakeren låser seg på skywave. I slike tilfeller kan mottakeren vise feil. På den annen side kan man ved fasesammenligning måle tidsforskjellen nøyaktigere. Man benytter mindre plass i radiofrekvensspektret, og utsendelsen krever relativt liten effekt. Når det er snakk om ulemper, inneholder pulssystemet relativt få informasjoner i forhold til tiden. En kan for så vidt si at mesteparten av tiden foregår det ingen utsendelse i det hele tatt. Utsendelsene må ha høy effekt og dekke en forholdsvis stor båndbredde. I systemet med fasesammenligning av kontinuerlige bølger finnes ingen mulighet for å skjelne rombølge fra jordbølge, og det vil derfor lide av alvorlige mangler når de to bølgetyper når mottakeren samtidig, og styrkeforskjellen ikke er vesentlig. Dessuten vil det i dette systemet ligge en naturlig tvetydighet, som imidlertid kan elimineres innenfor visse grenser, slik vi har sett det i Decca Navigator. En sammensmelting av de to systemene har åpenbart store fordeler, og dette var man faktisk klar over allerede i 1945, men tekniske problemer gjorde det ikke mulig å sette ideene om i praksis før mange år senere. En Lorentzé-kjede består vanligvis av 4 eller 5 senderstasjoner, plassert i et tilnærmet stjernemønster. En av stasjonene er masterstasjonen. De andre er såkalte slavestasjoner, X, Y, Z og W. Avstanden fra master til slavestasjonene er ca. 600 nautiske mil eller mer. Stasjonene sender ut korte pølser av utseende slik som denne figuren viser. Bølgefrekvensene innen pulsen er 100 kHz, og amplituden bringes opp til et maksimum så fort som praktisk mulig, ca. 65-70 mikrosekunder, for å falle av igjen mot null. Hele pulsen har en utstrekning i tid på ca. 250-350 mikrosekunder. Pulsformen er valgt for å muliggjøre identifikasjon av den riktige sykkel som mottakeren skal låse seg på. Signalene fra hver stasjon består av pulsgrupper av 8 pulser, som følger etter hverandre med 1000 mikrosekunders intervaller. Master sender dessuten en 9. puls i hver gruppe,
adskilt fra nummer 8 med 2000 mikrosekunder. Denne siste pulsen fra master tjener både til å identifisere masterstasjonen og til å formidle informasjon om unormale forhold. Stasjonene sender signalen etter tur i rekkefølge master, X, Y, Z og eventuelt W, med et visst tidsintervall mellom hver gang sekvensen gjentar seg. Group Repetition Interval, GRI. Repetisjonsintervallet, GRI, er karakteristisk for hver kjede. Loanger-kjeden i Norskehavet, SL3, har for eksempel GRI 79.700 mikrosekunder. For å forstå systemet er det nok å følge en spesiell puls fra master og en fra slaven. Når vi så vet at samme prosess foregår hele tiden, eller ca. 10 ganger per sekund, vil vi kunne godta at systemet gir helkontinuerlig avlesning. Fra senderstasjonen kan pulsen, slik vi har forklart tidligere, nå mottakeren etter å ha vandret 2 veier, nemlig direkte langs jordoverflaten, jordbølgen, eller etter refleksjon fra ionosfæren, rombølgen. Jordbølgen har tydelig kortere vei å vandre og er den mest stabile. Og Loanger-systemets oppgave går ut på å trekke ut tids- og faseinformasjonene av jordbølgepulsen i den korte periode før rombølgen når frem til mottakeren. Tidsforskjellen mellom puls nummer 1 i mastergruppen og puls nummer 1 i de respektive slavestasjonenes pulsgrupper gir grovbestemmelse av stedlinjetallene. Finmåling av tidsforskjellen skjer ved fasesammenligning av bærefrekvensen i pulsen. For å kunne måle nøyaktig tidsforskjell må målepunktet være kjent, og samme målepunkt må benyttes ved hver tidsmåling. For samtidig å være sikker på å unngå rombølgen under de fleste forhold, har man valgt pulsens tredje svingning som utgangspunkt for tidsmålingen, og legger også fasesammenligningen til denne perioden. Dette kalles sampling point, og er egentlig nullpunktet mellom tredje og fjerde svingning. Som sagt arbeider Loanger på ca. 100 kHz, og en svingning vil altså foregå i løpet av 10 mikrosekunder. Tredje periode vil forekomme før 30 mikrosekunder fra mottakelsen av pulsens start. Men vi skal være oppmerksom på at på lengre avstander fra senderne vil rombølgens forsinkelse i forhold til jordbølgen bli mindre og mindre, og mottakeren vil derfor kunne få problemer med å skjelne mellom de to. På plansjen her har vi forsøkt å illustrere dette. Den grønne pulsen symboliserer jordbølgen og den hvite rombølgen. På korte avstander ser vi at forskjellen i mottagelse er stor, mens forskjellen blir liten når vi kommer ut på lengre avstander fra senderen. Selv om rombølgen, slik plansjen viser, under visse ionosfæreforhold kan ankomme mindre enn 40 mikrosekunder etter jordbølgen, skulle imidlertid hele målingsprosessen kunne være utført uten vesentlig rombølgeinterferens. Ved måling på pulsfronten må dette sampling point kunne bestemmes med en nøyaktighet bedre enn pluss-minus 5 mikrosekunder, dersom vi skal være sikre på at ikke fasemålingen skal vise mer enn pluss-minus 10 mikrosekunder feil, altså en hel svingning. Grovmålingen av tidsdifferanse og fasemåling foregår nemlig hver for seg og kombineres i avlesningsenhetene. En periode av 100 kHz er 10 mikrosekunder, som på basislinjen utgjør 1500 meter, der stedlinjene ligger tettest. Fasemålingen kan under gode forhold gi en nøyaktighet på 0,02 mikrosekunder, altså 3 meter. Men da man i praksis ikke kan nyttiggjøre seg en slik nøyaktighet, kartmålestokk etc., vil praktiske navigasjonsmottakere gi mulighet for avlesning på 0,1 mikrosekunder, altså 15 meter på basislinjen. En av ulempene ved denne metoden å eliminere rombølgens innflytelse på, er at pulsen ikke har nådd sin maksimumsstyrke allerede ved tredje svingning. Men dette har lite å bety for nøyaktigheten på moderate avstander, og vil på en avstand av 500 nautiske mil fra stasjonene resultere i et standard avvik på mindre enn 150 meter. På de fleste mottakere vil imidlertid operatøren ganske enkelt kunne velge om man vil foreta målingene andre steder i pulsen, på fjerde eller femte svingning. Dette vil vanligvis føre til at de avleste verdier må korrigeres før avsetting i kartet.
Under orienteringen om mottakeren vil vi imidlertid komme tilbake til dette. Figuren viser master og slave med en 1200 km basislinje, som er en ganske typisk lengde. Over basislinjen er avmerket de tidsforskjeller som ville fremkomme dersom de to stasjonene sendte ut pulsene absolutt samtidig, slik en forestiller seg det når en skal sette seg inn i grunnprinsippene. Den største tidsdifferansen ville her bli 4000 mikrosekunder ved basislinjens forlengelse. I praksis ville det imidlertid i nærheten av basislinjens midtnormal resultere i så små tidsforskjeller at de ikke ville være målbare dersom man sendte ut de to pulsene samtidig. Dessuten ville mottakeren, som vi tidligere har snakket om, ikke kunne skjelne de to signalene fra hverandre, da den ikke ville vite hvilket man mottok først og sist. Det er derfor ordnet slik at master alltid sender først, og at slaven følger master etter et såkalt coding delay. Langt nok til at man kan være sikker på at mastersignalet alltid når mottakeren før slavesignalet, uansett hvor man befinner seg innenfor dekningsområdet. Dette er nærmere beskrevet i vårt første program. Coding delay for hver slave eller sekundærstasjon er identisk med observert tidsforskjell på basislinjens forlengelse bak slaven. For SL3-kjeden for eksempel er forsinkelsene for X, Bø i Norge, 11 000 mikrosekunder. For W, Sylt, Tyskland, 26 000 mikrosekunder. For Y, Sandur, Island, 46 000 mikrosekunder. Og for Z, Jan Mayen, 60 000 mikrosekunder. I Lorentz måles altså den virkelige brutto tidsdifferanse, TD, mellom master- og sekundærsignalene. På vår figur er det benyttet et coding delay på 50 000 mikrosekunder, og man vil under basislinjen finne en typisk lane-inndeling i mikrosekunder. Her er trukket opp noen stedlinjer med 100 mikrosekunders intervaller. Denne tettheten er normal i de fleste Lorentz-kart. 100 mikrosekundsintervaller utgjør ca. 15 km på basislinjen. Som vist deles disse 100 mikrosekundsintervallene ofte inn i 50 mikrosekunder, eller sågar 20 mikrosekundsenheter. Som tidligere nevnt vil en hel periode ved 100 kHz foregå i løpet av 10 mikrosekunder. Dette representerer en lengde av 1500 meter på basislinjen. I virkeligheten kan systemet i seg selv foreta målinger med svært stor nøyaktighet. De fleste mottakeres avlesningsenheter gir mulighet til avlesninger av 10-dels mikrosekunder, det vil altså si 100-dels perioder, eller som tidligere nevnt 15 meter på basislinjen. På grunn av den lange basislinjen man kan benytte i Lorentz, blir i virkeligheten stedlinjens spredning forholdsvis liten, slik at nøyaktigheten innenfor det området som dekkes av jordbølgen, 1000 til 1200 nautiske mil, absolutt er akseptabel for vanlig navigasjon. Det finnes mange forskjellige utførelser og fabrikater når det gjelder mottakere, men i prinsippet er de stort sett like. Av en moderne Lorentz-mottaker må man i det minste kunne forlange følgende. Mottakeren må kunne innstilles for den GRI som identifiserer den kjeden som er aktuell i det området man befinner seg. Mottakeren må kunne identifisere masterstasjonens pulser. Mottakeren må kunne identifisere slavestasjonenes pulser. Mottakeren må kunne foreta gråmåling av tidsdifferanser til bedre enn pluss-minus 5 mikrosekunder for at fasemålingen skal kunne bli nøyaktig. Endelig må mottakeren kunne måle faseforskjellen med en nøyaktighet av 0,1 mikrosekunder. Signalene mottas gjennom en vanlig piskantenne. Før signalene går videre til utlesning i mottakeren, passerer de først skarpe sperrefiltre, såkalte notch-filters, og deretter båndpassfiltre. Disse notch-filtrene kan innstilles manuelt for frekvenser som utleses på dette meteret, og må benyttes for å eliminere uønskede signaler fra fremmede sendere.
Notch-filterne dekker normalt området mellom 50 og 150 kHz. Notch-filterne vil i høy grad kunne redusere virkningen av det man kaller synkron interferens, som skyldes frekvensstabile langbølgesendere på Lorentz-frekvensen, for eksempel dekkasendere. Etter å ha passert båndpassfilteret forgrener signalet seg til fasedetektorene og etter likeretting til pulsdetektorene. En nøyaktig beregning av tidsforskjell mellom mottatt signal fra master og de to slavestasjoner man har valgt å benytte, kan dermed utføres. Utlesningen av tidsforskjellen i mikrosekunder og hundredels mikrosekunder foretas i vinduet foran på mottakeren. Eksisterende mottakere er automatisert i forskjellig grad og har varierende evne til å arbeide under mindre gode signalstøyforhold. Mottakerne kan vanligvis alarmere for feiloperasjon osv. og er beskyttet i stor utstrekning mot rombølgepåvirkning. Hvordan man egentlig skal definere rekkevidden for Lorentz er noe usikkert. Hvis vi imidlertid definerer rekkevidden som det området hvor mottakeren automatisk velger riktig samplingspunkt i jordbølgen, altså utgangspunkt for tidsforskjellsmålingen, slik at det er sikkert at man ikke har en avlesningsfeil på 10, 20 eller 30 mikrosekunder, er rekkevidden over sjø 600 til 1500 nautiske mil, avhengig av støyforhold og ionosfæreinterferens. Er imidlertid signalene svake på grunn av slik påvirkning, vil operatøren ved enkelte mottakere kunne forskyve samplingspunktet for master- og slavepulsene, eller for en av dem, og eventuelt korrigere avlesningene overensstemmende. Så lenge samplingspunktet er riktig, vil de tilfeldige feilene ved Lorentz være små, lite avhengig av avstanden, og standard avvik vil normalt ligge under 0,3 mikrosekunder. Det vil si at de variable feil vil være under 500 meter innenfor jordbølgeområdet. Figuren viser gjentagelsesnøyaktigheten for Lorentz i Nordatlanteren og Norskehavet. Stedlinjene i vanlige Lorentz-kart er beregnet for bølgeutbredelse over sjø med fasehastighet 299 692 km per sekund. Og de er korrigert for avbøyning i ionosfæren. Systematiske feil i Lorentz oppstår særlig når signalene må passere over land mellom sender og mottaker. Forholdet blir tilsvarende det vi har i dekka, da frekvensområdet som kjent er det samme. Vi vil komme nærmere inn på detaljene omkring dette i et senere program, når vi mer konkret vil drøfte nøyaktigheten av disse to systemene.